Hvis du inngår løpende eller langvarige avtaler med forbrukere, er det som regel nødvendig med vilkår som sier noe om når og hvordan både forbrukeren og du kan si opp avtalen. Ikke gjør det unødvendig vanskelig for forbrukeren, for eksempel ved at de må ringe for å si opp en avtale de har inngått på nett. Å si opp avtalen bør være like enkelt som å inngå den. Hovedregelen er at kundene dine skal kunne si opp når som helst. Hvis du har et reelt behov for å bruke oppsigelsestid eller bindingstid på avtalen, er det viktig at du ikke låser forbrukeren til avtalen lengre enn nødvendig. Vil du vite mer? Se forbrukertilsynet.no/digitalevilkår.